hvordan fikk du vite at Michael Jackson var død? Når jeg først hørte det, så trodde jeg faktisk ikke på det. Fordi det er ofte media bare sier alt et eller annet bullshit, og så plutselig er det ikke sant. Men det var ganske sårende å høre at han faktisk er det. Men du tror han virkelig er død, eller? Ja, jeg tror virkelig han er død akkurat nå. Han kan ikke være neste Tupac, for å si sånn. Det er alltid en mikroskop. Så Michael er nok garantert å ha fans i minst 60 år til, og sikkert lenger også. For de som elsker Michael Jackson, de elsker Michael Jackson. Personlig så har jeg brukt over 10 000 kroner på billettene, men det hadde jeg ikke, jeg tenkte ikke over det i det hele tatt. Alt jeg tenkte på var Michael Jackson. Jeg tenkte ikke over at jeg gikk glipp av noe. Hele verden går glipp av noe.